i hvert fall. Og ja, så andre har kanskje det. Hvorfor er jeg på en annen side? Hvorfor er jeg på en annen side? Fordi det er sånn. Hallo alle sammen. Hallo? Hei. Hei. Vi filmer. Nå skal alle høre på meg, alle sammen. Hvorfor må du se meg? Jeg vil høre så forstår dem. Som dere sikkert skjønner, så har ikke jeg noen ting å gjøre. Hvor er Petter? Hvor er det tørt med Petter? Helse. Nei. Og fortsatt. Fortsatt en historie. Tenk å kvele meg. Jeg tror jeg må ha det i håret. Det er godt. Så skal jeg slutte å tulle. I kveld så skal jeg bare slappe av. Det har jeg egentlig gjort en dag. Men jeg skal bare proppe i meg masse sjokolade og sånn. Og så skal jeg bare Går dette litt med speilet? Ha det. Jeg løser tenner. 2. Grammy. Hysj. Alle sammen. Ha det. Hysj. Fine bus. Fine katten. Må du hele tiden gå ut med Dolle? Ikke sånn drev på den her. Kan de høre det? Slutt å være så ekkel. Du er stygge. Ikke ta katta på bordet.